I dag skal vi lære hvordan vi lager italiensk pizza på grill. Det jeg vet, som ikke du vet, det at det allerede tomt for pizza. Det fordi at når man lager film, så kan man klippe og flytte på klipp og sånn. Nei. Og så vet jeg at den var god, fordi jeg har spist den. 1,5 dl lunka vann, olivenolje, helst extra virgin, jomfruolje, en halv pose tørrgjær cirka, og så bare kjører du på med mel til deigen blir passet. Ja, og trikset er da, ser du stort deigen her, den her faktisk nok til 2 minipizzaer og 3 mikropizzaer som jeg skal lage i dag. Italiensk, så den skal bli tynn. Trikset er å kna den så hardt at den ikke blir med hånda di, selv om det ikke mel på den. Ja, når jeg først skal gjøre ting selv, så har jeg tenkt å lage fyller selv også. Løk, tomater, 1 tomat bare. Og så bruker jeg en sånn her til 4 kroner for å bøffe det opp. Så her er egentlig, det der er vel nok fyll til mer enn jeg har deig til. Så skulle jeg hatt fersk basilikum. Det har jeg ikke, men jeg har basilikum. Og dette her skal da freses. Dette. Og den skal freses i olje, for den tilsettes. I hvert fall litt av den. Det er mye, altså. Og da blir det magi. Ja, solsikkeolje. Og husk salt og sukker. Basilikum. Her har jeg marinert svin. Kjempebillig svin fra Nordfjord på Rema. Masse svin. Strimla. Og så leste jeg litt på internett etterpå hvordan man skulle marinere det, og det er ikke sånn jeg har marinert det. Så jeg bare tok opp i masse dritt sammen med olje og salt. Og jeg tømte krydderskapet mitt oppi den posen her sammen med olje og salt da. Så det var feil, men det blir sikkert godt. Og så er det over til grillinga. Det er faktisk litt vanskelig å grille pizza. Så da har jeg fått tak i en sånn utrolig minigrill her. Som egentlig er ganske rå. Kostet bare 100 kroner. Nå er den kald, og da kan du ta på. Men når den er varm, så må du ikke ta på her. Det er farlig. Da får du sånne... Hvis du ser den svarte på fingeren min, svarte striper på tommeren, sånn får du da. Ikke gjør det. Så da må du bruke den her. Ok? Så ingen skader seg her. Jeg vet at det er en del sånne 14-15-åringer som kommer til å se det her, og de spør mamma først, så kan du grille etterpå. Grilling er farlig, grilling er for voksne. Lag en haug av kull / briketter. Ha på tennvæske. Haug, lag haug. Stol på meg, gjør det. Sånn. Vent 3-4 minutter. Og så tenner du på. Og igjen spør mamma. Det er farlig. Ikke ha noe... Du er ikke rosa blogger, vet du, når du er brent. Da er du svart. Tenner vi på. Så ikke gå fra grillen når du brenner. Det er farlig. Ja, det er viktig å ikke ha pizzaen dekket hele flata, for du skal steke den med lokk på. Du trenger grill med lokk, enten det er gassgrill eller kølgrill. De fleste har så stor grill at det ikke er noe problem, men her må jeg faktisk måle for å finne ut hvor mye jeg har å gå på. Fordi at jeg ikke har lyst til å lukke og kvele flammen. Så vil jeg ha varme opp langs sidene, rundt pizzaen og rundt på kupperen, så jeg får overvarme også. Så da måler jeg den, og den er på 25 cm bred. Så hvis jeg går 2 cm fra hver side,
så ender jeg på 22 cm. Så da har jeg lyst til å holde pizzaen min på maksimalt 22 cm. Tror vi sier 21 cm i diameter. 21 cm i diameter aluminiumsfolie. Deigen skal være så flat som overhodet mulig. Bruk kjøvle. Kjøttet skal jo selvfølgelig stekes, freses før du skal på pizza. Ja, og da er pizzaen pynta. Når kullet er tilstrekkelig varmt, så spres det mest mulig. Og så er det bare å steke med lokket på. Full åpning på en så liten, men ikke så full åpning på en større grill. Mest mulig trekk fra undersiden. Og så lite som mulig, sånn at du kan bare så vidt se gjennom høla på oversiden for å få mest mulig varme. Da skal vi prøve oss på en liten kikk på pizzaen. Det ser ganske brukbart ut det der. Mener jeg. Så får vi bare si, god appetitt. Akkurat som mamma lagde det. Ordentlig digg. Hvorfor gjør jeg sånn? Hvem som gjør sånn? Jeg er byggmaker, da.